Celeb Makeover with Pamela presenteres av Hei og velkommen til Pamela the Pam! Hello! Hello! Å gud, jeg gleder meg så sykt, sånn ikke I dag sitter jeg her med ingen ringere enn Diana Makeup! Det heter jo strengt alt ikke makeup til etternavn, men... Nei, men skulle jeg egentlig bytte til deg. Ja. Jeg prøver å få bruke makeup til absolutt alt. Ja, jeg kan kalle deg Diana Makeup. Ja, det gjør de fleste. Dette her jo noe jeg har gledet meg til, og grua meg til. Jeg kan jo ikke en dritt om sminke, om jeg skal være helt ærlig. Jo, sier du, jeg jo enig at jeg får til ting, på en måte, med meg selv. Men jeg kan jo, jeg har jo ikke noen bakgrunn. Så det litt sånn... Du bare gjør det som du tror det skal være. Så jeg litt sånn spent på hvor mye jeg kommer til å bli arrestert. Jeg gleder meg. Du må bare love meg at du helt ærlig. Ja. Underveis. Ja, jeg lover. 100%. Og at det lov å le av meg hvis jeg gjør rare ting. Jeg blir ikke fornærmet. Nei, jeg kan være en strekk nummer som jeg var I glow of. Bra. Ok, skal vi gjøre det? Yes, jeg gleder meg. Do it. Vi skal starte med bryn. Jeg kommer jo da til å bruke en lipstift. Dette jo da selvfølgelig ikke noe offisielt sminkeprodukt. Nei. Så da må jeg liksom bare spørre deg om det greit. Ja, selvfølgelig det greit. Kaste liv I trynet ditt. Vær så god. Altså, de bryna dine jo en drøm. Herregud, så mye bryna har egentlig. Her kom den. Jeg var redd på. This is going to be fun. Nå var det du egentlig startet med drag. Jeg vil si at jeg startet med drag for kanskje bare litt over et år siden. Oi. Men jeg testet på en måte drag for første gang for sånn 3 år siden. Ja. Fikk en veninne til å sminke meg. Ja. Vi øvde sånn kanskje 4-5 ganger før det, og brukte kanskje sånn 4-5 timer hver gang vi øvde. For, ja, herregud. Drag liksom, altså det ikke sånn vanlig glam-sminke, liksom. Nei, på ingen måte. Du må tenke på en helt annen måte. Jeg skulle bli sminket, jeg skulle gjøre en sånn TV-greie. Ja. Og da skulle hun ta av ikke noe med Q-tips, så tok hun og sleiket på den. Og jeg gjorde det. Og jeg skulle inn I trynet mitt. Og jeg bare, nei, stopp! Ja, hun bare tok det sånn for at hun skulle bli våt. Jeg tror hun tenkte over det. For hun ser veldig satt, hun bare, herregud, innskyld. Jeg bare var helt lost. Så det kan du ikke gjøre mot en kunde? Nei, aldri. Okay. Altså, jeg skal aldri egentlig blåse på koster. Nå bare... Så hvis du har fått masse produkt, så er det bare sånn tappet av. Så du hva jeg satt og gjorde nå? Ja. Så du at jeg satt og gjorde sånn? Å, herregud! Herregud, brynet mitt helt, altså, å fy, altså... Fornøyd? Ja. Flink? Det var dritbra. Ta-da! Oh my god, og du har ikke korrigert med farge engang. Men da skal vi altså på med primer. Og da bruker jeg den her fra Ole Henriksen. Jeg har ikke peiling på om den god, men jeg synes den lukter jævla godt. Og så hvis du skal ta på primer på en kunde, hvordan gjør du det? Det lov å bruke fingeren? Ja, altså, jeg føler at primer legger seg bedre med fingrene. At du liksom på en måte presser det inn. Åja. Bare tapper det inn. Ikke sånn smører veldig, men tapp. Jeg tapper klart. Ja, ja. Jeg tar på solkrem, jeg. Så da, du jobber da. Så ser jeg ikke det som gjør sånn. Oi, oi. Du kan jo gjøre sånn også, men jeg liker jo å få avslutte med liksom bare pressen inn. Ja. Jeg bruker sjelden primer, da. Altså, Nikki Tutorials har lært meg at not a prime is a crime. Så... Du, da hører du på henne. Are you a criminal? Yes, I am. Ok. Vi skal videre til neste fase, som foundation. Da bruker vi denne... Ok. Bruker du den? Hvordan bruker du den? Jeg må fukse den. Spørsmål. Kan jeg soke den? Og så bare... Ja, det som greia at liksom, vannet skal komme helt igjennom. Ta den under vannet og bare liksom, få vannet helt igjennom. Ok, jeg tar den under kranen. Så kommer jeg. Ok, har jeg gjort en god nok jobb? Ja. Ja? Ja, for den helt fuktig og dampet. Du gjør det veldig riktig da. Det går bra. Det gjør du nå. Det noe rart. Nei, nei. Det rar teknikk her nå? Hva skjer? Hva er sånn ting? Ikke tenk en hester hvis jeg har hent. Jeg har hent? Nei, da. Er jeg det? Nei, ikke mye. Litt? Du kunne roe deg litt. Men dette trenger jeg å vite. Å, fy fader. Kunne gått rett inn I en skrekfilm. Tror du det et av dine hår,
det håret har liksom, det røkig, holdt jeg på å si. Så det henger bare sånn langt ut her, sånn, så jeg tenkte bare skal klippe vekk den. Ja. Sånn. Perfect. Ok, så da skal jeg prøve den her fra Beauty Blender. Yes. Og så legger jeg en sånn liten dab sånn. Mm. Bra, jeg var liten. Nice. Mm. Følger den naturlige streken som der, og så blende oppover. Mm. Sant? Det riktig. Da bruker vi den her. Mm. Men det liksom, du har en C, jeg har en V. Altså, du har kald, jeg har varm. Ja. Jeg liker å konturere med kaldt. Ok, hvorfor? For det ser meg naturlig ut. Altså, skygger normalt jo kalde. Så hver gang jeg konturerer, så liker jeg å bruke kalde skygger. Ja, det ser veldig bra ut. Ja. Men normalt så hadde jeg kanskje lagt den litt lavere. Ja, ok, så den for høy. Ja, men nå skal du på en måte dra litt. Jo, det sant. Du skal få litt mer av den drag-effekten. Ja. Men normalt sett, så liksom hadde jeg lagt noe man kjenner skinnbeinet mitt. Ja, for... Som her. Så legger jeg det arket der, inntil der. Nice. Brynspenn. Nei, fy. Skamme seg. Åh, hvorfor skal du få låse på pennen? Det var noe sånn pøsspenn. Ok, så da har vi ett bryn. Da prøver vi oss på ett til. Dette blir veldig spennende. Det blir dritbra. Alright, da har vi bryn. Yes! Det vi gjør nå det morsomste, og det øynene. Yes. Så, vi skal leke oss med masse grønt. Oh my god, det her den verste fargen jeg vet. Er det sant? Ja. Jeg bare har sånn skikkelig skrekk på grønt. Jeg tror det er bra. Jeg står på det. Ja. Ja, jeg håper det. Ikke tenk på det. Pamela sitt beste tips å bare pudre. Bruk alle boksen. Altså, fy fader, altså. Elsker det. Det sånn diamond powder. Altså, den bare... Den så... Elsker det. Vakker. Altså, how pretty. Nå fikk jeg liksom ha sånn lokk hele tiden. Ikke sant? Det var fint her. Hva syns du om grønn? Nå liker jeg det. Ja. Very nice. Jeg ble nesten sånn. Inspirert til å sminke meg. Ok, så det var ett øye. Ja. Da skal vi prøve oss på øye nummer to, og så vi tilbake. Altså, hvor kult. Jeg elsker det. Leps, leps, leps. Altså, man trenger egentlig ikke å gjøre noe med de leppene dine. De litt større enn jeg har. Jeg pleier å forholde meg til leppekanten ytterst, ja. Så jeg ikke får sånn der klanen min. Og så går jeg heller litt sånn under, for å gjøre litt sånn halvdig. Går du over også? Ja. Da går jeg litt sånn vanlig her, så går jeg litt over. Ja. Ok, hva tror du om formen? Den litt ujevn. Den litt ujevn. Much better. Babyrosa greie. Den jo helt gorgeous, da. Skal jeg ta det glitteret her? Very nice. Jeg synes de fargene sykt kule sammen. Det var dritkult. Ta-da! Tenk deg å få på alt her. Det kommer til å se så jævla sykt killer ut! Lysner opp litt på haka her igjen. Lysner opp litt her oppe. Snatch nose! Blush! Yes! And I always... Deep dive into that thing. Altså. Ja, og det var fint. Går det an å ta for mye? Nei. I love this. Makeup is done. Yes! What's the drag name? Oh my god, det. Nå skal jeg bare poppe ut meg litt. Jeg kommer på et navn, jeg vet ikke hvorfor. Kan jeg si det? Ja. Skal jeg si det? Ja. Alvira. Elvira. Kanskje du vet at vi bare blir The Elvira. Ja, faktisk. Ok, da vi tilbake om få strakser, og så skal dere få møte The Elvira. Diana makeup. Ta vel imot El... Nei, The Elvira! Ah! Å, herregud! Å, herregud, det ser helt sykt ut! Å, fy... Ah! Ah! Altså, jeg er syk.
fy Det her er mitt nye liv Ja, I'm such a proud mom Altså, Pamela, get away Welcome to the family Altså, bare Altså, oh my god Jeg føler meg selv så jævlig Bye bye, Pamela. Here is Elvira. Må nesten bare ta litt nærmere. Nå skjønner jeg hvilke følelser folk får å gifte seg når de blir sånn og ser seg selv. Vær så god. Så det vil vi klare da. Det består drag-testen. Nei. Nei. Welcome back, my darlings. What's going on? Oh my god, jeg tror den dragsmikken tok helt av. Tok meg, liksom. Men det gjør noe med deg. Jeg vet det. Nå kunne jeg egentlig bare gjort ting jeg aldri hadde tørt generelt å gjøre, på en måte. Ja. Altså, det her var helt sykt, og for en opplevelse, liksom. Og du dritflink. Takk. Det skal du faktisk ha. Tusen takk for at du har vært med. Jeg håper du synes at dette her er like rart, morsomt og gøy som jeg synes. Vi har kostet oss masse. Håper du synes det gøy. Håper du deler og subscriber. Og bli med neste uke. Mwah!